Leksjon 1. Aksept og forståelse. Jeg måtte akseptere at ikke alle deler mitt syn. Ja, noen ganger er det vanskelig å forstå ulike synspunkter. For de fleste av mine landsmenn og landsmenn er det en annen virkelighet. Det er viktig å lytte og ha empati for deres erfaringer. Absolutt. Aksept kan føre til bedre samtaler og løsninger. Jeg er enig. Vi må skape et rom for åpen dialog. På den måten kan vi bygge bro over gap og bygge forståelse. La oss oppmuntre til flere diskusjoner i samfunnet vårt. Ja, det er viktig å fremme en kultur for respekt og læring. Leksjon 2. Romfasiliteter. Kjøleskapet i dette rommet er perfekt for oppholdet vårt. Ja, vi kan ta varme drikker og holde snacks ferskt. Se, det er også en TV og et skrivebord som vi kan bruke. Det gjør det praktisk å slappe av og få gjort litt arbeid. Jeg elsker at vi har alle disse fasilitetene til fingerspissene. Det er flott. Vi kan virkelig nyte tiden var her komfortabelt. Jeg er glad vi valgte dette stedet. Det føles som et hjem borte fra hjemmet. Absolutt. La oss få mest mulig ut av det under oppholdet. Jeg er enig. Med alt vi trenger, skal det være en morsom opplevelse. Leksjon 3. Dele dårlige nyheter. Jeg har dårlige nyheter til deg angående planene våre. Å nei, hva skjedde? Jeg er redd det handler om våre medborgere og nylige hendelser. Det høres alvorlig ut. Fortell meg mer. Det har vært hendelser som påvirker mennesker som elsker fred over hele verden. Det er hjerteskjærende. Vi må finne måter å støtte dem på. Jeg er helt enig. Det er viktig å stå sammen i tøffe tider. Ja, vi bør øke bevisstheten og hjelpe så mye vi kan. La oss diskutere hvordan vi kan bidra positivt til situasjonen. Leksjon 4. Værsamtaler. Det er forfriskende når regnet kjøler ned alt. Riktig nok, men jeg håper det ordner opp før utendørsarrangementet vårt. Ja, vi trenger virkelig fint vær for at det skal bli vellykket. Jeg er enig. Det ville vært skuffende hvis regnet påvirket planene våre. La oss holde et øye med værmeldingen sammen. God idé. Vi kan justere planene våre ved behov. Forhåpentligvis går regnet fort over. Krysser fingrene. Jeg gleder meg til å nyte den friske luften. Jeg også. La oss være optimistiske med tanke på været. Leksjon 5. Hagearbeid. Jeg må si, jeg foretrekker virkelig hagearbeid. Det hjelper meg å slappe av etter en lang dag på jobb. Det høres fantastisk ut. Hva dyrker du vanligvis i hagen din? Jeg dyrker en rekke grønnsaker, som tomater og paprika, men jeg elsker også å dyrke urter som basilikum og mynte. Friske urter kan gjøre en slik forskjell i matlagingen. Jeg kan bare forestille meg hvor tilfredsstillende det må være å bruke noe du har dyrket selv. Absolutt. Det er noe spesielt med å plukke ferske ingredienser rett fra din egen bakgård.
Har du noen blomster også, eller er det strengt tatt grønnsaker og urter for deg? Jeg har blomster. Jeg planter solsikker og ringblomster for en fargeklatt. De må legge til en slik skjønnhet i hagen din, spesielt når de er i full blomst. Ja, og de tiltrekker seg sommerfugler, noe som gjør hele opplevelsen enda mer magisk. Leksjon 6, en julesang. Har du noen gang lest A Christmas Carol? Det er en så fascinerende historie om en rik, men gjerrig gammel mann, Ebenezer Scrooge. Ja, han nekter fullstendig å gi sine ansatte en anstendig lønn, eller til og med ønske dem en god jul. Nøyaktig. Det er vanskelig å tro at noen kan være så snåle, spesielt i høytiden. Det jeg synes er interessant, er hvordan han forvandler seg etter de spøkelsesaktige besøkene på julaften. Høyre. Spøkelsene viser ham konsekvensene av handlingene hans, noe som virkelig får ham til å reflektere over livet sitt. Det er en kraftig påminnelse om viktigheten av vennlighet og raushet. Og mot slutten blir han en helt annen person, som omfavner julens ånd. Forandringen hans er så inspirerende, det viser at det aldri er for sent å endre seg til det bedre. Absolutt, det er en tidløs leksjon som resonerer med alle, uavhengig av alder. Leksjon 7, Hawaiis naturlige skjønnhet. Visste du at Hawaii er hjemsted for mange vakre blomster og trær? Ja, det er fascinerende. De første menneskene som bodde på Hawaii var polyneserne, som tok med seg sin kultur og tradisjoner. De satte virkelig pris på den naturlige skjønnheten rundt dem, gjorde de ikke? Faktisk. De brukte de rikelige ressursene til mat, medisiner og til og med til sine vakre håndverk. Det er utrolig hvor knyttet de var til naturen, og fant harmoni i omgivelsene. Og den forbindelsen er fortsatt tydelig i dag i Hawaiis kultur og festivaler. Absolutt. Måten de feirer arven sin gjennom hula og musikk er virkelig inspirerende. Det gir meg lyst til å besøke og oppleve den skjønnheten og kulturen på egen hånd. Du bør definitivt gå. Landskapene og tradisjonene er noe du aldri vil glemme. Leksjon 8, shopping for kvalitet. Jeg har lagt merke til at prisene kan variere ganske mye når du handler kvalitetsvarer. Ja, men jeg tror at rimelige priser ofte gjenspeiler god kvalitet, tror du ikke? Definitivt. Det er viktig å balansere kostnad med kvalitet for å få best valuta for pengene. Nøyaktig. Det er frustrerende når du betaler mye, bare for å finne at produktet ikke oppfyller forventningene. Det er derfor jeg alltid leser anmeldelser før jeg kjøper. Det hjelper meg å ta informerte beslutninger. Smart trekk. Litt research kan redde deg fra skuffelse i det lange løp. Jeg liker også å støtte lokale bedrifter som tilbyr kvalitetsprodukter til rimelige priser. Det er en flott tilnærming. Det føles godt å bidra til fellesskapet samtidig som man får gode avtaler. Ja, det er en vinn-vinn-situasjon for alle involverte. Leksjon 9, dansestiler. Du vet, måten jeg danser på er ganske forskjellig fra måten min mor danser på. Virkelig? Hvordan vil du beskrive dansestilen din sammenlignet med hennes? Jeg pleier å være mer moderne og energisk, mens hun foretrekker tradisjonelle stiler som har mye inde. Det høres interessant ut.
Hver stemme har sin egen unike appell. Absolutt. Jeg elsker hvordan dans kan utvikle seg over generasjoner, og reflekterer ulike påvirkninger. Det er fascinerende å se hvordan personlige erfaringer former våre bevegelser og uttrykk. Ja, og dans kan være en så kraftig måte å få kontakt med andre og uttrykke følelser. Det tror jeg også. Den kan fortelle en historie uten å trenge noen ord i det hele tatt. Nøyaktig. Det er en av de vakre aspektene ved dans som tiltrekker seg så mange mennesker. Leksjon 10. Punktlighet. Ja, punktlighet er høyt verdsatt i mange kulturer, spesielt i forretningsmiljøer. Jeg er enig. Det er viktig å komme i tide til møter for å vise respekt for alles timeplan. Absolutt. Det setter en profesjonell tone og viser ditt engasjement. Å være forsinket kan forårsake unødvendig stress for alle involverte, tror du ikke? Ja, det forstyrrer samtaleflyten og kan føre til misforståelser. Derfor prøver jeg alltid å planlegge og dra tidlig for å unngå rush i siste liten. Smart tenkning. Det er mye lettere å slappe av når du ikke er bekymret for å komme for sent. Nøyaktig. I tillegg gir det ankomme tidlig deg en sjanse til å forberede og samle tankene dine. Definitivt. Det kan utgjøre en betydelig forskjell i effektiviteten av møtet. Leksjon 11. Historiske refleksjoner. For sannheten er at det er slik vi ble advart om at det ville være. Historien gjentar seg ofte. Det er en kraftig uttalelse. Jeg tror vi alltid bør lære av fortiden for å unngå å gjøre de samme feilene. Nøyaktig. President Reagan snakker ofte om viktigheten av å forstå vår historie. Ja, han understreket at bevissthet om historiske hendelser kan lede våre fremtidige beslutninger. Det er fascinerende hvordan lærdommen fra fortiden kan gi gjenklang med moderne problemstillinger. Absolutt. De minner oss på å tenke kritisk om valgene vi tar. Og noen ganger kan det være en vekker å iverksette tiltak før det er for sent. Det er avgjørende for oss å delta i diskusjoner om vår historie og dens implikasjoner for i dag. Definitivt. Bare ved å forstå hvor vi kom fra, kan vi gå en bedre vei fremover. Leksjon 12. Matlagingstips. Noen ganger kan matlaging være litt vanskelig, men jeg har noen tips som kan hjelpe. Og jeg vil gjerne høre dem. Hva foreslår du? Bare pass på å elte deigen godt. Det hjelper virkelig med å utvikle gluten for bedre tekstur. Det høres viktig ut. Jeg hopper ofte over det trinnet når jeg har det travelt. Jeg forstår det, men å ta den ekstra tiden kan gjøre en verden av forskjell i sluttproduktet. Det skal jeg definitivt huske på neste gang jeg baker brød. Dessuten er det avgjørende å la deigen hvile. Det lar smakene utvikle seg mer fullstendig. Flott tips. Jeg kan se hvordan det ville forbedre smaken betydelig. Matlaging handler om tålmodighet og øvelse. Jo mer du gjør det, jo bedre blir du. Leksjon 13. Matopplevelse. Absolutt. Etter å ha lagt maten på tallerkenen, er det viktig å gå rolig tilbake til bordet. Ja, det skaper en mer fornøyelig matopplevelse når alle er klare til å spise.
Jeg tror det legger til atmosfæren, slik at alle kan sette pris på måltidet sammen. Nøyaktig. I tillegg gir det deg et øyeblikk til å reflektere over den deilige maten du nettopp har valgt. Å dele måltidet med andre gjør det enda mer spesielt. Jeg elsker hvordan mat kan bringe mennesker sammen og skape varige minner. Ja, det er et universelt språk som overskrider kulturelle grenser. Å spise sammen er en så meningsfull måte å koble sammen og dele historier. Absolutt. Det er en av livets enkle gleder som aldri bør overses. Leksjon 14. Morgenrutine. Absolutt. Jeg vil sette opp en vekker for deg også. Det er ikke noe problem i det hele tatt. Det er så omtenksomt av deg. Morgener kan være så travelt hvis du ikke er forberedt. Jeg forstår fullt ut. Å ha en pålitelig vekker kan virkelig gjøre en forskjell. Det hjelper å starte dagen på rett fot, spesielt når det er viktige planer. Nøyaktig. Jeg tror at en god morgenrutine setter tonen for hele dagen. Jeg kunne ikke vært mer enig. Jeg liker å ta et øyeblikk til å nyte en kopp kaffe før jeg dykker ned i oppgavene mine. Det høres deilig ut. Litt avslapping om morgenen kan gjøre underverker for produktiviteten. Ja, det handler om å finne den balansen mellom å være organisert og ta tid for deg selv. Absolutt. Det er viktig å ta vare på både vårt ansvar og vår velvære. Leksjon 15. Vintervarme. Du vet, når kulden legger seg, elsker jeg å ta vottene mine på hendene. De holder meg koselig mens jeg vandrer utenfor. Det høres herlig ut. Jeg pakker ofte et mykt skjerf rundt halsen for å blokkere den kjølige vinden, slik at vinterturene føles mye varmere. Absolutt. Det er noe magisk med måten snøen glitrer på når du er samlet, tror du ikke? Ja, det forvandler virkelig verden til et vinterland. Jeg liker å se snøfnugene danse i luften mens jeg rusler. Og etter en lang tur i kulden er det ikke noe bedre enn å komme hjem til en varm drink, ikke sant? Definitivt. En varm sjokolade med marshmallows er min favorittmåte å varme opp etter å ha vært ute. Det høres så innbydende ut. Jeg må kanskje prøve det neste gang jeg kommer inn fra kulden. Det burde du. Det er den perfekte godbiten å nyte mens du mimrer om de vakre snødekte scenene. Jeg kan nesten smake det nå. Vinteren bringer virkelig en så unik sjarm til våre hverdagsøyeblikk, ikke sant? Leksjon 16. Vandringseventyr. Ja, jeg absolutt elsker fotturer. Det er noen flotte stier i nærheten som gir fantastisk utsikt og frisk luft. Det er fantastisk. Har du vært i Green Mountain Trail? Jeg har hørt at den byr på en fantastisk natur og en forfriskende utfordring. Jeg har. Utsikten fra toppen er verdt hvert steg. Du kan se milevis, og følelsen av prestasjon er uslåelig. Det høres utrolig ut. Jeg liker å være i naturen, spesielt når stiene er omgitt av pulserende trær og dyreliv. Nøyaktig. Det er noe så revitaliserende med å være ute, borte fra hverdagens kjas og mas. Og den friske luften er en bonus. Jeg kommer alltid tilbake og føler meg energisk og klar til å takle hva som helst. Du bør definitivt bli med meg neste gang. Det er alltid morsommere å gå tur med en venn for å dele opplevelsene.
Det vil jeg gjerne. Å utforske naturen sammen høres ut som en perfekt måte å tilbringe dagen på. La oss planlegge det snart da, løypene kaller oss, og jeg gleder meg til å treffe stien igjen. Leksjon 17, sunn mat. Høres bra ut. Vi kan legge til litt grillet kylling for protein i salaten vår, det vil gjøre det mye hjerteligere. Absolutt. Grillet kylling gir ikke bare smak, men gir oss også energien vi trenger for dagen som kommer. Dessuten er den så allsidig. Vi kan krydre den på så mange måter for å holde ting spennende. Nøyaktig. Jeg elsker å eksperimentere med forskjellige marinader og krydder. Det gjør hvert måltid til en herlig opplevelse. Og det passer perfekt med ferske grønnsaker. Vi kan lage en fargerik og næringsrik rett. Ja. Jeg føler meg alltid så fornøyd etter et måltid som kombinerer sunne ingredienser med god smak. La oss gjøre det vårt mål å prøve ut nye oppskrifter sammen. Det vil være morsomt å lage mat og nyte sunne måltider. Jeg kunne ikke vært mer enig. Å lage mat sammen er en fantastisk opplevelse, og vi kan dele tips på veien. Da er det avgjort. Sunn mat blir vårt nye eventyr, og jeg gleder meg til å komme i gang. Leksjon 18, finne overnatting. Kjenner du til noen gode hoteller i dette området? Jeg leter etter et komfortabelt sted å bo under mitt besøk. Ja, jeg anbefaler å sjekke ut Hilton. Det har fantastiske fasiliteter og ligger praktisk til i nærheten av populære attraksjoner. Det høres perfekt ut. Jeg setter pris på å ha alt innen gangavstand når jeg reiser. Absolutt. I tillegg har hotellet en flott restaurant og et herlig bassengområde for å slappe av etter en travel dag. Det er akkurat det jeg ser etter. Jeg elsker å slappe av med et godt måltid og en dukkert i bassenget. Du vil garantert trives der. Personalet er vennlig, alltid klar til å hjelpe med alle forespørsler. Det er betryggende å høre. En innbydende atmosfære kan utgjøre hele forskjellen i en reiseopplevelse. Definitivt. Det er deilig å føle seg hjemme, selv når det er borte. Jeg gleder meg til å sjekke det ut. Takk for anbefalingen, det gjør planleggingen så mye enklere. Leksjon 19, å si farvel. Jeg er glad du liker dem. Det er alltid hyggelig å dele det vi liker med hverandre. Ja, det har vært en fin kveld, men det begynner å bli sent. Jeg tror jeg må gå nå. Tiden flyr når du har det gøy. Jeg skjønte ikke hvor sent det hadde blitt. Det gjør det virkelig. Jeg setter alltid pris på samtalene våre, de lyser opp dagen min. Samme her. Jeg ser frem til vår neste chat, det er noe jeg virkelig liker. Jeg også. Jeg kommer til å tenke på diskusjonen vår frem til da, spesielt de morsomme temaene vi dekket. La oss sørge for å fortsette der vi slapp neste gang. Jeg har så mye mer å dele. Definitivt. Jeg kommer med noen nye ideer å diskutere, og vi får en flott tid til. Høres ut som en plan. Inntil da, ta vare og ha en fantastisk kveld. Leksjon 20, effektiv planlegging. La oss se om det kan gjøres noen effektivitetsgevinster i prosjektet vårt. Effektivisering av prosessen kan spare oss tid. Det høres fornuftig ut. Kan vi også se nærmere på verktøy som kan hjelpe oss å administrere oppgavene våre mer effektivt? Absolutt.
Det er flere apper der ute designet for å forbedre produktivitet og samarbeid. Stor. Jeg tror at bruk av teknologi på en fornuftig måte virkelig kan forandre hvordan vi jobber sammen. Sikkert. Det handler om å finne den rette balansen mellom verktøy og vårt personlige preg. Nøyaktig. Jeg tror at hvis vi kombinerer ferdighetene våre med effektive verktøy, kan vi oppnå enestående resultater. Jeg er spent på å utforske dette videre og finne ut hva som fungerer best for teamet vårt. Jeg også. La oss sette av litt tid til å brainstorme og implementere nye strategier. Det blir en givende prosess. Jeg ser frem til å se de positive endringene vi kan gjøre. Leksjon 21. Landemerker i nærheten. Det er omtrent 10 minutters gange herfra til parken. Perfekt for en liten spasertur etter møtet vårt. Stor. Er det noen landemerker i nærheten som vi bør sjekke ut mens vi er i området? Ja, det er en vakker historisk fontene som er ganske populær blant både lokalbefolkningen og turister. Det høres deilig ut. Jeg liker å lære om historien bak slike steder, det gir dybde til opplevelsen. Du kommer til å elske det. Fontenen er omgitt av vakre hager, noe som gjør den til et perfekt sted å slappe av. Jeg kan allerede forestille meg det. Et rolig miljø og slappe av etter en travel dag høres fantastisk ut. Nøyaktig. I tillegg er det ofte lokale kunstnere som viser arbeidene sine i nærheten, så det er en fryd for øyet også. Så herlig. Jeg setter alltid pris på muligheten til å støtte lokale talenter mens jeg nyter naturen. La oss gjøre det til vårt lille eventyr. Jeg gleder meg til å utforske det med deg. Leksjon 22. Flyplasssikkerhet. Bare en personlig gjenstand, ikke sant? Må jeg ta ut den bærbare datamaskinen min under sikkerhetskontrollen? Ja, i de fleste tilfeller må du fjerne den bærbare datamaskinen fra vesken og legge den i en separat søppelkasse. Det gir mening. De ønsker å sikre at alt er skjermet på riktig måte for å holde alle passasjerer trygge. Nøyaktig. Det handler om å opprettholde sikkerheten. Jeg har lært å forberede meg på forhånd for å gjøre prosessen jevnere. God idé. Jeg skal sørge for å ha varene mine organisert, så jeg ikke holder opp køen. Det er en smart tilnærming. Det er alltid best å være oppmerksom på andre som venter bak deg. Jeg setter pris på tipsene. Å reise kan være hektisk, men å være forberedt bidrar til å lindre noe av stresset. Absolutt. Litt planlegging gjør reisen mye mer behagelig. Jeg er spent på denne turen. Takk for råd, jeg føler meg mer klar for flyplassopplevelsen nå. Leksjon 23. Kreativ gjenbruk. Det høres fantastisk ut. Jeg har prøvd å gjenbruke gamle møbler for å gi dem et nytt liv, og det er så givende. Jeg elsker den ideen. Det er en fantastisk måte å være miljøbevisst mens du er kreativ. Nøyaktig. Jeg har forvandlet en gammel stol til en vakker plantekasse, og den gir en slik karakter til hagen min. Det er så inspirerende. Jeg vil gjerne høre mer om prosjektene du har fullført. Sikker? Hvert stykke forteller en historie, og jeg liker utfordringen med å se for meg noe nytt fra det gamle. Det er som å gi møbler en ny sjanse, og jeg beundrer det perspektivet. Absolutt.
I tillegg er det en flott samtalestarter når gjester besøker. Jeg kan tenke meg. Det er fantastisk å dele kreative reiser med andre. La oss brainstorme noen ideer sammen. Jeg tror vi kan skape noe helt spesielt. Leksjon 24. Aktiv lytting. Ja, jeg formidler gjennom videosamtaler og fremmer aktiv lytting for å forstå alle sider av en diskusjon. Det er en så viktig ferdighet. Det bidrar til å sikre at alle føler seg hørt og verdsatt under samtaler. Nøyaktig. Aktiv lytting fremmer bedre kommunikasjon og kan føre til mer produktive resultater. Jeg er helt enig. Det er utrolig hvor mye vi kan lære når vi virkelig tar hensyn til andre. Høyre. Jeg oppfordrer alltid folk til å stille oppklarende spørsmål for å utdype forståelsen. Det er en flott strategi. Det viser at du er engasjert og genuint interessert i hva de har å si. Absolutt. Det skaper et positivt miljø der alle føler seg komfortable med å dele tankene sine. Jeg beundrer tilnærmingen din. Det er avgjørende i dagens fartsfylte verden å opprettholde meningsfulle forbindelser. Takk. Jeg brenner for å forbedre kommunikasjonsevner. De er essensielle i alle aspekter av livet. Leksjon 25. Innsikt. Jeg har tenkt på hvordan vi virkelig kan hjelpe hverandre med å forbedre ferdighetene våre, spesielt når det kommer til å lære nye ting. Absolutt. Å dele våre erfaringer og innsikter kan virkelig utgjøre en forskjell, tror du ikke? Ja, og jeg tror det er avgjørende å gi konstruktive tilbakemeldinger. Det hjelper oss å vokse og se ting fra et annet perspektiv. Nøyaktig. For eksempel, hvis en av oss sliter med uttale, kan den andre gi tips eller til og med øve sammen. Det er et godt poeng. Og vi kan også utforske forskjellige teknikker, som å bruke flashcards eller språkapper, for å holde ting engasjerende. Ja. I tillegg kunne vi sette små mål for oss selv, som ville motivere oss til å holde oss på sporet og feire fremgangen vår. Definitivt. Og jeg tror at det å diskutere favorittbøkene eller filmene våre også kan forbedre vokabularet vårt og samtidig gjøre læringsprosessen morsom. Jeg elsker den ideen. Ved å koble språklæring til våre interesser, forbedrer vi oss ikke bare, men holder det også morsomt og relaterbart. La oss lage en plan for å dele favorittressursene våre neste gang. Det blir spennende å se hva hver enkelt av oss kommer med til bordet. Leksjon 26. Lage mat sammen. Jeg har en god plan for middagen vår i kveld. Jeg begynner med å sautere løk og hvitløk for å få frem deres fyldige smaker. Det høres deilig ut. Når de er aromatiske, hva synes du vi bør legge til for å forbedre retten? Jeg tenkte legge til noen friske grønnsaker. De vil ikke bare tilføre farge, men også et næringsrikt element til måltidet vårt. Flott valg. Og kanskje en desj urter for å heve smakene ytterligere, hva synes du? Absolutt. Et dryss basilikum eller timian kan virkelig komplementere retten og få den til å føles gourmet. Jeg elsker hvordan vi kan samarbeide på kjøkkenet. Det gjør matlaging sammen ikke bare produktivt, men også morsomt. Ja, og å dele matlagingsoppgavene sikrer at vi begge bidrar til den endelige retten, noe som gjør den enda mer givende. I tillegg liker jeg å lære nye teknikker fra deg, noe som hjelper meg å forbedre mine kulinariske ferdigheter underveis.
Det er ånden. La oss gjøre denne middagen til et deilig mesterverk vi begge kan være stolte av. Leksjon 27, produktunikt. Mens vi planlegger å ligge i forkant i dette konkurranseutsatte markedet, finner jeg meg selv i å tenke på hva som virkelig gjør produktet vårt unikt. Det er et flott spørsmål. Det er viktig å identifisere vårt unike salgsforslag hvis vi ønsker å skille oss ut fra mengden. Nøyaktig. Det handler ikke bare om funksjoner, det handler om den følelsesmessige forbindelsen produktet vårt skaper med kunder. Ja. Folk kjøper ofte basert på hvordan et produkt får dem til å føle seg, ikke bare dets praktiske fordeler. Vi må ta tak i det. Høyere. Og historiefortelling kan være et kraftig verktøy for å formidle den følelsesmessige forbindelsen. Å dele merkevarens reise kan få resonans hos potensielle kunder. Absolutt. Hvis vi kan fremheve verdiene og oppdraget bak produktet vårt, kan det skape en lojal kundebase som tror på oss. I tillegg bør vi vurdere hvordan produktet vårt løser et problem som andre ikke har tatt tak i. Det er en sterk vinkel å forfølge. Definitivt. Innovasjon vekker ikke bare oppmerksomhet, men bygger også tillit. Hvis folk ser på oss som problemløsere, er det mer sannsynlig at de velger oss. Og la oss ikke glemme tilbakemeldinger fra kunder. Å engasjere publikummet vårt kan gi innsikt i hva de virkelig verdsetter med produktet vårt. Leksjon 28, kirurgiske løsninger. Når det gjelder visse medisinske problemer, har jeg lært at noen ganger er den eneste kuren kirurgi for å reparere skaden. Ja, det er en skremmende tanke, men i mange tilfeller er kirurgi nødvendig for å gjenopprette helse og funksjon. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan medisinske fremskritt har gjort disse prosedyrene sikrere og mer effektive gjennom årene. Absolutt. Men utvinningsprosessen kan være like viktig som selve operasjon, og krever ofte tid og omsorg på sykehus. Høyere. Det er derfor det er avgjørende å velge riktig anlegg og kirurg. Du vil sikre at du er i dyktige hender gjennom hele prosessen. Definitivt. Og å ha et støttesystem under restitusjon kan gjøre en stor forskjell i hvor raskt noen helbreder. Ja. Emosjonell og fysisk støtte er viktig. Sykehus gir ofte ressurser for å hjelpe pasienter og deres familier med å navigere denne reisen. Og vi bør også vurdere viktigheten av oppfølging. Det er viktig for å overvåke fremdriften og håndtere eventuelle komplikasjoner som kan oppstå. Absolutt. Veien til bedring kan være lang, men med riktig tilnærming kan mange få tilbake helse og velvære. Leksjon 29. Konsekvenser av steroidbruk. Det er alarmerende å oppdage hvordan steroidbruk kan føre til betydelige helseproblemer, spesielt hos menn, hvor det kan resultere i en reduksjon i funksjonen til testiklene. Ja, bivirkningene kan være ganske alvorlige, og det er avgjørende for brukere å være klar over disse risikoene før de vurderer slike stoffer. Absolutt. Mange mennesker er uvitende om at jakten på fysisk perfeksjon kan ha alvorlige konsekvenser for helsen deres. Og det er ikke bare menn. Kvinner som bruker steroider kan oppleve sitt eget sett med komplikasjoner, for eksempel hormonelle ubalanser. Nøyaktig. Det er fascinerende hvordan disse stoffene kan forstyrre kroppens naturlige prosesser, noe som fører til varige effekter som kanskje aldri vil reversere helt. Ja, og det er viktig å fremme sunne alternativer for å forbedre ytelsen eller kroppsbygningen uten farene forbundet med steroider.
Definitivt. Utdanning spiller en viktig rolle i å hjelpe enkeltpersoner til å ta informerte valg om deres helse og treningsmål. Dessuten er det avgjørende for langsiktig velvære å fremme en kultur som verdsetter naturlige prestasjoner fremfor kunstige forbedringer. Absolutt. Ved å oppmuntre til åpne samtaler om risikoen ved bruk av steroider, kan vi bidra til å beskytte fremtidige generasjoner fra å ta skadelige beslutninger. Leksjon 30. Værhensyn. Jeg forstår at regn ofte er upraktisk, spesielt når vi har uteplaner, men jeg kan ikke la være å lure på om det vil klare seg snart. Det er en vanlig bekymring. Det er overraskende hvor raskt været kan endre seg, og noen ganger gir en vakker dag rett etter en regnskyll. Nøyaktig. Noen ganger kan litt regn til og med forsterke naturens skjønnhet, og få frem de livlige fargene til planter og blomster. Ja, og for de som setter pris på utendørs, kan en regnværsdag gi en forfriskende forandring, innbydende til koselige innendørsaktiviteter. Ekte. Alt handler om perspektiv. I stedet for å se regn som en plage, kan vi se på det som en mulighet til å slappe av og nyte innendørs hobbyer. Definitivt. Dessuten er det viktig for miljøet. Regn gir næring til jorden, og gjør det mulig for planter å vokse og blomstre. Det er et flott poeng. Så i stedet for å bekymre oss for regnet, kan vi omfavne det og se frem til det som følger. Ja, og hvis det løser seg snart, vil vi være klare til å gå ut og nyte de aktivitetene vi har planlagt. Nøyaktig. Til syvende og sist handler det om å gjøre det beste ut av situasjonen, regn eller solskinn.